Oi. Per, nå lyver du! Nei, jeg er nei. Nå, så bare håper det er sant. Hvorfor banner? Tvi! Du tør deg. Alt er obetrolig tatt. For det som er fint med årets Peer Gynt-utstilling, er jo også at det er kostymer og scenografi blandet de sammen med kunstutstillingen. Her har det vært så mange viktige og flotte utstillinger gjennom disse årene. Så derfor så kom titlen opp Inntrykk fra Peer Gynt med avtrykk av kunstnerne. Denne brua ser skrøpelig ut, men det er den eneste måten å komme over bekken på. Så la det stå til.